Hvilken rolle hadde du? Melkekokker. Ganske bedagelig rolle der. Det er ikke så mye øving heller, kanskje. Nei, jeg klarer det ikke. Nei, lykke til. Nå må du legge deg sær. Begynn å dra litt. Ja. Det er ikke noen bedagelig yrke og melkekur, altså. Nei, men hvis det er spil, så var det kanskje ikke mer enn en halv time. Og så er rollen din helt sånn. Et minutt da, der du sitter og drar ut et mjølk. Det er jo. Og så kan du skrive replikkene på kumagen. Det er ikke lukslapp. Sånn går det an å komme seg videre. Vebjørn, vi hører mer fra deg. Jeg tror du skal opp til de første spedprøvene på spillet Elgo. Et stort spill her på Røros som
bjørnen der. Hei. Har du løpt? Er datt du ut for oss? Er du med? Jeg med. Ja, der du. Jeg har tatt med meg en hel biltrykk jeg gjort på toppen av en av disse slagehøyene. Oi. Jeg har fått nok mulig dekning. Så da kikker jeg nedover Røros, kjempebra. Samme Arfin, Trumvold, Braga. Da 1-2. 1-2. Du, er du oppmest du? Du er at du har gitt på jobb her når du er oppmest. Du, det er jobb med flere spil enn festivalen der i Sommer-Norge. Ja, du har skjedd det. Nei, det er dukt opp i alle slags bygda og grunna. Nå er ikke her en spil. Nei. Det er en rockmusikal, og jeg tror at du er Norges første rockmusikal. Ja, for du spiller som overbevis som jeg, som er litt sånn spilskeptisk til å like spil, men så tok du det argumentet der. Ja, jeg gjorde det bevisst. Ja, nei, det er for meg alltid forstående. Og da som er en rockmusikal. Hva er det som er spesielt med rockmusikal og spil? Sånn at du forstår det som du kan tro? Jeg vet ikke, det er det. Plassen i spennet på, det er jo slengt her, det er ikke noe grønn matte her, altså. Og så er det musikk som er litt her, litt roll. Det ble mye bråk bak her, men det er noe jeg har på med nå. Det er noe jeg har på, men det er litt avstraffning på en kamerat her som ikke har fort regnet bak her. Så har jeg lest på fin nettsida spilhandboka.no. Ingen indørsteatere kan ha en scene med spillevinkel på mer enn 180 grader, og med så store variasjoner på plan og høyde som helten foran slenghaugene på Røros. Da ble jeg litt mindre spilskeptisk. Bruker det hele området her? Ja, det gjør vi. Begge slenghaugene her og planen, det tredimensionale er samme for det. Ganske enormt. Og det hører vi jo regissøren sier at det er en utrolig masse flott å jobbe på. Entusiast møter skeptiker. Skeptiker melder litt til. Skal vi se her. Hvor er det han som fikk juling da? Der ja. Jeg forteller hva som skjedde da. Litt kjent overbevist, men jeg har gått gjennom gatelopp. Ja, hva er gatelopp? Hvorfor ble du utsatt for tortur? Nei, jeg har stjert et GP her. Det er ikke helt greit. Det var en militær anstraffelse på Wilhelm Brand. Ja, på Wilhelm Brand. Ja. Som driver og er litt langfingret. Hvor mange ganger har du vært med i hjelpen? Dette er 7. år nå. Gammel er du da? 22. Ja, så en tredjedel av livet ditt har du vidt på dette. Hvorfor bruker du sommerferie? Nei, det er utrolig hyggelig å være her oppe. Du får ikke penger? Nei, 80%. Nei, dette er rent dugnadsarbeid, men jeg bare ser på et gjeng her, det er jo hyggelige folk. Spillgjengen? Helt familien, ja. Før vi kombinerte klubbret, nå driver vi å fly rundt på Slepphaugen her. Hvor mye har vi trenger her da? Nå har vi drivet på i sånn 2 uker sjøvningstid. Og da har vi gjort den absolutt hele dagen, så da har vi det her i dag. Det ser kult ut. Nå driver vi jo disse svenske borte her. Du, vi gjør hele det her spillet. Det er bare disse på svenske. Og det er ikke så konstigt, for 1670 så kom svenskene inn. Jeg tror det, derfor du kikker litt skeptisk til deg. Ja, jeg tror også det. Den store nordiske krig knuser fremtidsdrømmen til elden, men hun bærer en eld i sitt hjerte, og kokedrengen på kaffestugget midt i lotplatningen her i Kjærgata. Det var han vi nettopp hørte, som hadde gått